Så hvilken profesjonell fotballspiller synes dere er kjekkest? I Norge? Ja, og utenlands. Så hvilken profesjonell fotballspiller synes dere er kjekkest? Oi, jeg har spist opp alle de gode. Ronaldo blir vel. Ja. Og fordi? Fordi han er godt trent. Han ser bra ut med andre ord. Ja, det er det. Så hvilken profesjonelle fotballspillere synes dere er kjekkest? Ronaldo. Ja. Hvorfor det? Fordi han er deilig. Så hvilken profesjonell fotballspiller synes dere er kjekkest? Jeg synes Torres, hva heter han? Fernando Torres. Ja, sikkert. Hvorfor det da? Han er så snill, tror jeg. Ja, så er han kjekk da. Så hvilken profesjonell fotballspiller er det som er kjekkest? Forskjellig. Hvilken synes dere da? Torres er jo... Fernando Torres er veldig... Han er veldig søt. Fordi... Nei, han er... Alexis Sanchez. Ja. Men Torres er veldig... Han er... Anna, er du? Jeg vet. Nei, det er han først, det er liksom alle, det er mange som er veldig søte da, så det er sånn litt forskjellig. Så,